Det ble en gang arrangert en stor konkurranse for fotografer. Emnet for bildene skulle være ut fra et bestemt stikkord, fred. Da juryen hadde plukket ut vinnerbildene, ble de utstilt. Tredje premie var et vakkert bilde av noen majestetiske svaner mellom vannliljer på et stille, rent tjern, hvor tunge bjerkegrener hang utover og speilet seg i vannet. Annen premie var nærmest et gammeldags norsk julekort. Laftet tømmerhus, hvor varmt gult lys kom gjennom smårutede glass og la små firkanter av lys på snøen utenfor. Fuglebånd på staur på låvebrua. Kanefart på nybrøytet gardsvei og tynn blå stripe fra skorsteinen. Norsk juleromantikk, annen premie. Første premie sto det under vinnerbildet. Folk stanset i undring. Hadde de misforstått? Bildet passet ikke inn i utstillingen. Det var et fremmedlegeme. Forbauset så menneskene på bildet. Det var et bilde av en foss. Ikke en stor, mektig vøringsfoss. Nei, det var et bilde fra en bratt fjellside, hvor en vilter fjellbekk kastet seg ut i ukontrollerte sprang over skarpe steiner, mellom dvergbjerk og kjær og ned den bratteste ur. Fred? Folk stanset i undring, og de som ble stående en stund gjorde en oppdagelse. Midt i fossen hadde en småvokst bjerk klort seg fast. På en av treets grener satt en fugl med hodet under vingen og sov. Midt i den ville foss hadde den funnet sitt trygge sted. Fossen beskyttet den mot dyr og andre farer inne på land. Her var den trygg, tross alt, midt i vannets bulder. Fred. På symbolsk vis hadde mesterfotografen sett og fanget inn det også mange mennesker har opplevd. Midt inne i dagenes larm og strev går det an å eie en fred inni seg. Selv om livet kaster alt rundt, og vi føler oss omgitt av utemmelige krefter, så finnes det midt i fossrøyken et stille sted, en gren på et tre for en fugl i en foss. Verden har ikke forandret seg synderlig siden Jesus kom. Men midt i en tilværelse, hvor både gode og onde krefter driver sitt spill, har noen mennesker funnet et fast punkt. Et sted hvor de finner hvile, uten å svikte verden, uten å trekke seg tilbake, tre står midt i fosselarmen. Jeg kjenner den stille gleden ved å kunne leve som et kristenmenneske. På tynne vinger kommer jeg til ham iblant, for å finne ro for min sjel. For midt i stress og prestisjejage å ha noen stansede stunder hos ham som julenatt, våget å komme ubeskyttet inn i menneskenes verden. Det finnes et tre med en gren for en fugl i en foss. De som kommer der, finner fred. Ikke ved å unngå sitt liv. Både fossen og grenen er midt i livet, midt i hverdagene. Paulus sier om Jesus i et av sine brev: «Han er vår fred.»